Yes, hei, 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 hei. Nå er den tørste timen her, der natta kryper rundt på sine knær, og bit seg fast i alle ting, sånn at de fagre løftene min forsvinner og skylles bort med billig sprit og salte tårer. Det første glasset for min far, jeg arvet strengene til hans gitar. Det andre, det for min mor, jeg husker godt den dagen da hun for, og jeg satt att med billig sprit og salte tårer. Tredje glasset drikker jeg for dem som har døra ut herfra på klem. Det de bærer på gjør dem vondt. Møter du blikket deres er det tomt. Det skinner så blankt av billig sprit og salte tårer. Det fjerde glasset midt i natt er for det som aldri mer kommer att. Ene stunda var det her, men nå har jeg helt glemt hvor det skulle være. For det forsvann med billig sprit og salte tårer. Det femte er for alt jeg gjorde, for tapte slag og falske ord, og bilder som jeg gikk på bort av all tvilsomme ting som jeg har gjort. Med god hjelp fra billig sprit og salte tårer igjen. Det sjette glasset midt i natt er for all tingene som aldri vart. Det er så mangt jeg kunne ha blitt, så mye jeg kunne ha gjort med livet mitt, om det ikke var for billig sprit og salte tårer. Det siste glasset her jeg sitter før jeg sovner over bordet mitt. En skål for deg min venn, vær så snill kom tilbake igjen, for jeg er full på billig sprit og salte tårer. Nå har den tørste timen gått, og jeg har drukket, og jeg har grått. Jeg har tømt all mine glass, men i morgen da skal jeg rydde mer plass og kjøre på med mer billig sprit og salte tårer. Ja. Ja, om en måneds tid, 20. desember, ja. 20. Asbjørn? Ja. 20. desember så spiller vi på BS Pub på Stjørdal. For den som ikke vil på BS Pub, så er det på tide å finne ut det, og støtte om næringsliv og kulturliv. 20. desember, altså. Det er litt feedback her, litt mange, jeg vet ikke hvor det kommer fra. Sikkert meg. Skru ned monitoren min litt. En annen ting, skru den opp litt. Høy, høy. En annen ting er at det er lov til å ta bilder. Det er lov til å ta videoopptak. Det er lov til å legge ut på Facebook og si at dere har vært og hørt på Høy på Due. Ikke mange artister som tillater sånt, altså. Vi trenger alle PR vi kan få. Vi er et helt ukjent band med bare egenskrevet musikk som er litt nettpå. Så det å spørre folk om å få lov til å spille er ganske vanskelig. Så takk til Ole Vigga, i hvert fall festkomiteen.